Hei sann, velkommen tilbake til vår levende fantasi. Jeg har lyst til å dele noen tanker om hva som er en grei innstilling å ha når det kommer til spørsmål om hva som er rett og hva som er galt. Vi støter stadig på saker som vi mennesker er uenige i, som for eksempel, er det bra å salte maten? Er det bra å kutte ut mettet fett? Bør en si ja til aktiv dødshjelp? Det vil jo aldri være noen fasit, så det blir jo opp til deg selv uansett. Men summen av det du har hørt og lest tidligere, og effekten av presentasjonen du fikk, vil være en avgjørende faktor for det du ender opp med. Derfor er det viktig å oppsøke informasjon om det motsatte av det du ellers hører. Så hvis du har hørt at salt er usunt for deg, søk opp hvilke fordeler salt har. Hvis du har hørt at trening er bra for kroppen, søk opp informasjon om hvilke skader eller farer trening har. På denne måten danner du deg et spekter av opplysninger som kan endre litt på svaret du ellers ville kommet med. Problemet i dagens samfunn er at folk skal være så forbaska flinke. De skal være en soldat for sannhet, et faktapoliti. Hvis du prøver å komme med en annerledes påstand, så skal de være på plass og gi fasiten, i stedet for å være litt åpen for nye impulser. De tenker at de har autoriteten i ryggen når de argumenterer. Forskere sier at, i Bibelen står det at, i loven står det at. Ja, det kan være at det står i loven at sånn og sånn ikke er lov, men du kan gjøre det likevel. Ja, men du kan ikke bruke bilen din uten skilter. Jo, den går seg klokka. Hvis du etter hvert har opparbeidet deg litt visdom, slik at du selv ser hva som er det beste å gjøre utenfor fasiten, så ser du at slike folk er soldater for sin egen fantasi. Skoleverket er eksperter på å skape slike soldater. Rett tankegang, lydighet og disiplin blir premiert. La meg fortelle om en reell episode på en barneskole nå på 2010-tallet. Læreren spør barna om hva de tror på hvilken måte Jesus kom seg opp i himmelen på. En gutt rekker hånda i været og svarer, med helikopter? Læreren sier, nei, han ble løftet av en sky. Gutten ble altså ikke premiert for å svare rasjonelt på et åpent spørsmål. Så vidt jeg vet, har et helikopter en sterkere løfteevne enn en sky. Det som læreren egentlig spurte om, var, vet dere fasiten? Men ordene som kom ut var, hva tror dere skjedde? Avskyelig. Så etter 13 års skolegang eller mer, så kommer slike ferdigprogrammerte roboter ut av skolen, og livet starter eller slutter for alvor. Med riktig indoktrinering vil vi få personer som ønsker så hardt å være maksimalt flink og lydig. Det vil være en som anmelder deg for bruk av svarte penger, dersom du blir sett når du betaler barnevakten 300 kroner. Det vil være en som anmelder deg hvis du blir tatt i å kjøre på rødt lys, selv om det var ingen andre biler på veien. Det vil være en som ringer sjefen din dersom han ser deg hjemme i arbeidstiden. Og slike roboter vil ønske hjertelig velkommen
til teknologi og overvåkningssystemer i disse terrortider. For de har jo ingenting å skjule. En annen ting er at samfunnet skal på død og liv dele svaret opp i enten fleip eller fakta. Jeg hater fleip eller faktaspørsmål. Finnes det ingen mellomting? Er det usunt å salte maten? Fleip eller fakta? Vel, det kommer jo an på mengden salt og hvor ofte man har salt mat. Nei, fleip eller fakta? Det er vel derfor de lager slike inndelinger, slik at du føler deg nødt til å velge hvilken pakke du skal kjøpe. Enten så er du for eller imot. Stemmer ja eller nei. Mener at dette er fleip eller fakta. Ingen mellomting. Det blir det samme når du går til partivalg. Hvis du for eksempel velger FrP fordi du liker innvandringspolitikken, så må du også godta skolepolitikken, helsepolitikken, samferdselspolitikken, osv. osv. Hele pakken. Og hvis du lar være å stemme, så får du høre at du ikke har vært flink og gjort din borgerplikt, og at du ikke har noe å klage på. Hvis pokker har jeg noe å klage på, valgsystemet. Nå har det blitt færre og enda større pakker å velge mellom. For i praksis så er det enten en borgerlig pakke eller en sosialistisk pakke. Og hvis du skulle stemt på et ørlite parti, som for eksempel Vestlandspartiet, så har det absolutt ingen påvirkning i hverdagen din. Det stopper ikke datalagringsdirektivet av den grunn. Men generelt så har jeg ett råd jeg vil gi når du føler deg rådvill. Du må ikke ta et standpunkt. Det er helt greit å sitte på gjerdet og observere litt. Kjenne på spenningen. Høre hva folk sier. Livet går videre likevel. Du må ikke være flink å velge side, eller å vise sympati for en av partene. Kanskje det noen ganger er det mest riktig å gjøre det sånn. Vær en observatør oftere. For å oppnå visdom må man gjennom flere lag av elementer i visdomspyramiden. På nivå 1, nederste lag, ligger sansene våre. Syn, hørsel, lukt, smak, følelse. Vi bruker alle sansene hver dag for å samle informasjon om omgivelsene rundt oss. Enten man er i klasserommet, på arbeid eller på speiderleir. Det kan være at du aktivt bruker sansen for å oppnå noe, eller at du tilfeldigvis fikk det med deg. En kokk vil jo bruke lukt og smak aktivt for å tilpasse maten til perfeksjon. Og en blind person vil bruke hørsel på en aktiv måte for å kompensere for sansetapet. På nivå 2 ligger kreativitet, det vil si skriving, tegning, papirbretting, musikk, etc. Samt nytenkning. Nivå 2 blir inspirert av nivå 1, basert på de sanseinntrykkene som strømmer på. En kokk vil kanskje bli inspirert til å prøve noe nytt, basert på et magisk øyeblikk. I tillegg ligger humør og emosjoner på nivå 2. Det kan rett og slett være at man ikke er i emosjonell stand til å ta inn over seg sanseinntrykkene. Så alt vi gjør, enten om det er gjennom observasjon eller tvungen/frivillig arbeid, bruker vi disse 2 nivåene
og skaper kunnskap, altså nivå 3. Kokken vil gjennom mange inspirerte øyeblikk si noe om hvilke smaker som passer i lag, og ikke. Forretningsmannen vil kunne si noe om hva som er god praksis. Fiskeren vil kunne si hvor de gode fiskeplassene er. Men nå er jo fiskeren og kokken blitt en autoritet, en som er ekspert på området, en som kan si hva han vil, og du vil tro på han. De som stoler blindt på autoriteter, kommer ikke høyere opp i visdomspyramiden. Du tar kunnskapen og gjennomfører et fysisk eller et tankeeksperiment. Kan denne kunnskapen overprøves? Du sitter deg ned og leser om hvilke forhold fisken trives best i, og så ser du på de plassene du har blitt anbefalt. Er de gode fiskeplasser? Kanskje finner du ut at plassen egentlig har dårlige trivselsvilkår. Du kaster ut snøret og får mistanken bekreftet. Kanskje finner du ut at fisken biter, tross dårlige trivselsvilkår. På denne måten skaper du en forståelse av kunnskapen, som da er nivå 4. Du finner gjerne ut at det ligger motiv bak de avvik du har avdekket. Fiskeren ville lure deg til å tro at du har fått et godt tips, mens han selv sitter på hemmeligheten om hvor de egentlige gode fiskeplassene er. Du finner gjerne også ut at det ligger en skjult kultur i at en storfisker, en mesterkokk eller en vellykket forretningsmann aldri vil gi fra seg hemmeligheten. Med forståelse skaper du god psykisk helse. Det er derfor jeg har temaer som okkultisme, esoterikk og kildekritikk i denne spillelisten. Du har gjerne vært oppe i situasjoner der venner eller sjefen ikke har forståelse for dine valg eller meninger. Hjelp de med å forklare hvilke motiv eller årsaker som står bak, sånn at de slipper å eksperimentere på deg. Så er vi kommet til kronen på verket, visdom. Når du har fått en forståelse av saken, er det 3 ting man må ta stilling til. 1. Tillit. Har du tillit til de eksterne kildene som har vært involvert? Bruk kildekritikk for å gjøre opp en mening. Husk at det finnes aktører der ute som ønsker at du sitter igjen med en falsk forståelse, slik at de selv kan sitte på hemmelighetene. De er magikere som skaper illusjoner. Derfor er det viktig med tillit til kildene. 2. Ærlighet. Er du ærlig overfor deg selv? Du vil at eksterne parter skal være ærlige, og da hjelper det lite om du ikke er det. Sanseinntrykk og kunnskap kan gjøre deg emosjonell, for eksempel sint. Klarer du å skape en ærlig forståelse under disse emosjonelle angrepene? Det er også viktig å være ydmyk og si at du tok feil, for eksempel fordi du var ute av kontroll. Ting kan også endre seg. Du skifter mening. Det du mente i 2013 er gjerne ikke det samme som det du mener i 2016. Vær ydmyk og bruk ærligheten. 3. Trygghet. Vær trygg på at den forståelsen du har kommet frem til, er det beste for deg. Kjenn på magefølelsen om den er god. Søk til du finner en forståelse du kan gå god for. Du vil i dette stadiet bli presset til noen valg. Skal jeg tro på han, eller prøver han å lure meg? 2 av valgene er
Å sitte på gjerdet og observere til du føler deg trygg, til du føler at nå er det på tide å ta et standpunkt, eller å være konstant åpen for alternativer. Trygghet skaper fred, og for sjelero er en herlig ting. Inner peace. Inner peace. Inner peace. Hvis en ikke tillater ro i sjelen, er man på stadig jakt etter sannheten. Enkelte ting må man bare innse at man aldri får svar på. Hvis Gud skapte universet, hvem skapte så Gud, og så videre. Det mest fredfulle er å si at det ikke er noe som heter sannhet, fleip eller fakta. Det koker bare ned til en sannsynlighetsverdi. For eksempel, jeg er 80% sikker på at salt er godt for kroppen. Visdom er en fin ting. Hvis man driver litt research på ulike tverrfaglige ting, så begynner man å se mønster og sammenhenger, og man vil kunne gi seg selv et kvalifisert svar til nesten alt. Dessverre så ser vi at det finnes agendaer på å dumme oss ned, slik at vi stopper på nivået kunnskap. I don't know, Dad. Honestly, sometimes I can't believe I'm actually your son. Oh, Paul, I think it's time I told you something I should have told you a long time ago. Okay. The secret ingredient of my secret ingredient soup. Oh. Come here. The secret ingredient is nothing. Huh? You heard me. Nothing. Vi går rundt som noen zombier og spiller Pokémon Go, eller trykker på mobilen. Det arrangeres zombiemarsjer verden over, for at zombier skal få feire seg selv for den de er. Når man aldri når høyere opp enn kunnskap, blir man underernært på forståelse. Folk sier stadig at de ikke forstår hvorfor det er så mye elendighet på nyhetene. Noen ganger er det tryggere å være flink, fordi man tør ikke eksperimentere av ulike årsaker. Et godt eksempel er spørsmålet om man bør vaksinere spedbarnet sitt. Ingen foreldre vil ofre sitt barn mot et mulig feilaktig valg. Derfor er det tryggere å stole på myndighetene enn å skape en forståelse. Ser du hvordan frykt og fortvilelse er med på å bryte ned et menneske som ikke har forståelse? De vil da heller kompensere med å være flink. Cooking me a beer. Go open the fridge. Good girl. Okay, get a beer. Okay, close the door. Close the door. Here, close the door. Good girl. Good girl. Come here. Good girl, Chelsea. Good girl. Å, så fin! Å, så flink! Å, så flink! Ta den, da! Ja, ta den! Ja! So good, so good. Oh, yeah.
inn. Hopp inn. Slipp. Sett inn. Å, kom. Kom igjen, sett inn. Men hvis du skulle velge å la være å ta vaksine, så får du beskjed om å skamme deg fordi du er uansvarlig. Skam er kun gjeldende når det er genuint, altså når du med dypeste ærlighet kan si til deg selv at dette er skambart. Ikke la andre fortelle deg når noe er skambart, for de kjenner ikke din forståelse. Til slutt vil jeg si, husk å være god, ikke flink. God som i å si noen fine ord til de du er glad i. God som i å skape verdier for medmennesker. Ta godt vare på hverandre. På gjenhør.